Krigens brorskap av Steffen Ambrose. Boken forteller om Annie og Nett-kompaniet, som frivillig verver seg og læres opp til å bli fallskjermsoldater i Georgia, USA, før de etter hvert overføres til England og hopper ut bak fiendens linje på D-dagen. Vi følger dem mens de kjemper seg gjennom Frankrike og Nederland, holder forsvarslinjene ved Bastogne, leder motangrepet under Ardenner-offensiven, kjemper under felttoget i Heinland, og som endelig blir de første som inntar Hitlers beryktede festning, Ørneredet. Boken er basert på intervjuer med mer enn 30 medlemmer av kompaniet. Her register. For å lese mer om boken, klikk linken under.